angående det vi pratet om i sted med at Magnus Eliassen hadde gitt denne gave til meg fra seg, men så var det egentlig boka han hadde lånt å se til Migge, en annen venn. Så sa jeg at det som blir gjort i mørket vil bli ført frem i lyset. Her i Koranen så står det: Kjære sønn, om det er så lite som et sennepskorn, og var skjult i en klippe, eller i himmelen, eller på jorden, så vil Gud bringe det frem. Gud kjenner alle detaljer. Han er vel underrettet. Sennepskorn, det er sånn som er inne i Dijon-pakken. Små brune der. Så, men er det min jobb å hjelpe til å bringe deg frem i lyset, og fortelle på internett at noen har gitt en gave som ikke var dem som gir? Jeg vet ikke. Her står det: Sett ikke nesen i været overfor de neste, og gå ikke hovmodig omkring på jorden. Gud liker ikke innbilske skrytepaver. Så det gikk rett hjem hos meg. Så jeg bøy meg en nåde her. Men det står her også: Den som gir seg inn under Gud og handler vel, han har grepet det påliteligste festet. Hos Gud beror alle tings utgang. Så vi kjører på. Rett på nett, så får konsekvensene bli det konsekvensene blir. Her står det faktisk videre hva man skal svare når de sier det. Skal du si: Jeg er bare et vanlig menneske. Men meg er det blitt åpenbart at deres Gud er en Gud som tar rett vei til ham og ber han om tilgivelse. Ved over avgudsdyrkere. Altså, det er synd for dem. Men de som tror på hinsidige og lev rettskaffen etter prinsippene vi har fått i gave, de får den lønn som tilkommer dem. Ja. Så står det videre at man skal si: Fornekta dere virkelig ham, så skapte jorda på to dager, og gir ham like med. Han er all verdens herre. God dag, da. Skatt da, først. Hav og land, eller hva sånn er det? Jeg husker ikke rekkefølgen. Da må du inn i en annen bok. Det står i Bibelen. Første side, første Mosebok. Rett på sak. Men det får bli en annen reklame.